kommer kanske ett skudd. Nej. Taylor. Bra. Kommer skudd från Taylor. Och det är lika utanför det. Det är dagens bästa chans efter 2 minuter. Och Skogen vinner den bollen. Kan komma runt här nu. Är folk inne? Nej. Jo, där är mål. Nej, det är inte. Han träffar inte ordentligt. Här kommer Skogen. En nylig framspel. Så här är folk på framför målet. Kommer tillbaka och skjuter för löst. Och så kommer en ny möjlighet, men den gången utanför igen. Kommer Stord. Kommer det runt, ja. Får det lagt in då. Ja. Farlig. Och det är mål. Första möjligheten Stord har. Kommer runt på vänster sida, får lagt in och heddes uttagbart för Nuno Marques i mål. Ja, inover. Kommer skudd från Borgard? Nej. Lägger in. Över till Taylor. Må du skåra Taylor? Keeper är framme. Och det blir straffe. Borgard, klar. Får se. Du skårar Borgard. Det gör du. Helt nydligt det där. Och det har gått 37 minuter. Han prøver å gå rundt, va? Ja, det gjør han. Han klarer det også. Flott inn. Nå skal han ligge. Nei da. Det gjør han ikke. Prestisja. Ja, stjerner den ballen. Veldig bra. Ut i koven. Han kommer seg forbi. Hvem er? Og så over til Skogen. Der skyter det her. Oi, ja, ja. Det var slett ikke noe dårlig skudd. Det er mulig han så at keeper var i ubalans. Jeg synes de er flinke til å brette ut spillet på Hisina altså og veksle mellom venstre og høyre, Nysverre. Det er jeg helt enig i, men så er det derfra og inn. Ja, da, det da, skjønner du. Det er Borgard som er her, og der skårer de! Nydelig fra Borgard til Skogen, og fra Skogen kontant i mål. Hvordan vil du oppsummere første omgangen? Ja, vi har ballen mye, og jeg synes det tider vi spiller bra angrepsfotball også. Bare vi må ha litt mer presisjon i oppspillet våre. Det er litt rufsete der, men jeg synes vi spiller vårt mye sjanser, og heldigvis har vi fått to utdelinger nå, så altså, det var godt å få snudd det. Ja, du var ivrig der på 0-1, men du kjempet dere inn igjen i... For det var jo enveiskjøring her, egentlig. Ja, det var det, og det er typisk sånn, vet du, ikke sant? Når vi kjører kampen, så er vi ikke våkne bakover i banen. Så vi må huske på at vi spiller mot et fotballag, da. Så de har jo bestandig en eller to gode spillere her, de også. Hei, Brede, gratulerer med dagen så langt. Takk for det, takk for det. Nei, jeg synes at, ikke bare Notan, men de fleste lag utnytter rommet bak andre stolpe alt for lite, spesielt på corneret. For da trekker jo motstanderens forsvaret fra hverandre. Altså et løp som går gjerne i bue ut og drar forsvaret fra hverandre, heading inn, lender direkte på mål. Ja da, jeg ser poenget ditt, jeg hører det. Men det er liksom meningen at Lars Lien da, kanskje skal ta det, han står inne sammen med de andre, så han skal ta det her bueløpet liksom bak da. Jo, men det blir veldig trangt, altså det er jo inne foran kassa. Ja. Du som er så gammel som meg omtrent, nei det er du ikke, men du husker Måns Ivar Mjelde når han spilte på Lillestrøm. Ja. De der sugende anstolpeløpet hans, ja. Det var fantastisk moro å se. Ja. Få til en sånn da. Ja, vi prøver på det. Lykke til igjen. Ja. Takk skal du ha. Ja, ja, da fikk du sagt det. Du ble ikke invitert til neste trening, Nils Sverre. Ja, vi ble ikke det altså. Kanskje han ikke vil snakke mer med oss. Kom og legge. Fabian får... Oi, der! Får Stord keeperen. Fingertuppene på den ballen. Det var nære. Bra ball fra Borgard fram til Skogen. Rekker du den? Det gjør du. Nå kommer det tre spillere inn i boksen. Kommer tilbake igjen. Så er det dårlig mottak. Så skytes det! Og det er en nylig redning av Stords keeper. Mister ballen. Kan det komme et skudd? Men det blir en kontant stoppet. Men det mister ballen igjen mot den. Litt ubesluttsomt. Borgard, og så kommer det skudd, men det redder Borgard. Og så går det vel kanskje den til kornen. Nei, rekker den. Får lagt inn. Åh, det er nære. Lang ball fram mot Borgard, som legger inn. Her kommer Dale, men i overhand så kommer Granerud. Skyter han. Ja. Han prøver å tre den mellom to stålspillere, men... Direkten, vet du. Jar. Skogen. Jar. Inntil Taylor. Vipper over til... Der er flott, der går ballen like utenfor. Er det mulig? Tomt bur. Ny mulighet kommer her. Lien, og skårer! Ja, nydelig av Lars Lien. Lien skårer, bra, bra. Fin lob over keeper. Det kommer bra ball, men litt for langt, men bra tenkt da. 813 tilskuere, det var jo i overkant av hva vi trodde. Det kan bli fort på din, oi! Han dette der, så han vil kanskje bli straffet. Men han holder seg på vei nå. Nå er det 2 mot 2, 3 mot 3.
Nå får vi se om Notodden kan putte på sin fjerde. Kommer Dalen på utsida og får ballen der og skal score, men det gjør det ikke, men det gjør i stedet Prestige, er det? Ystås. Ystås, ja. Det var jo et nydelig angrep. Å, oh, ferdig stekt den, det var bare å ta den ut av ommen, var ikke det? Jo. Men han skal nå være der da. Da er det spiller nummer 14 som gjør seg klar. Stian Parkstad Johansen. Der kommer det en scoring til. Og det er Ystås igjen, som står helt umarkert på høyre side og møter den med pannebrasken og uttagbart i mål. Der. Og det er 5-1. Kom andre stolpelegget. Ja, det gjorde og det. Og andre stolpeskoringa. Ja, Brede, det ble en overbevisende 5-1-seier til slutt. Ja, jeg synes ikke det var noe for lite heller, for å si det sånn. Vi kjører vel nesten matchen i to omganger her, synes jeg. Med en sånn sporadisk angrep av motstanderne. Men det som irriterer meg litt er at det går så lang tid før vi punkterer kampen. For det kunne gjort på et mye, mye tidligere tidspunkt, og da blir det litt nerver uansett. Det er liksom et kvarter igjen før vi skårer den 3-1-gålen, og det er litt for lenge. Ja, Nils Sverre sier at det kommer mange mål det siste kvarteret. Han hadde rett i det i dag også. Ja, da, det gjør det, og særlig når vi maler og maler sånn som vi gjør. Så vi også, de løper mye uten ball, og det koster det. Altså. Da har vi rommet kommet etter hvert, og det var vi veldig klare på i pausa også. Selv om vi leder 2-1, så må vi bare male på videre, for at det, som du sier, at de motstandene blir trøtte. Det er tungt å løpe uten ball, altså. På det underlaget her, vet ikke hva står der vant med, men det var overbevisende til tider og flott spill av Notodden. Ja, det er det vi håper da. Altså, vi håper vi skal spille underholdende her sånn. Det skal ikke være noen lag som skal ta poeng fra oss. Altså, her skal vi være gode på det underlaget her sånn, og vi skal prøve å spille underholdende fotball. Det er periodevis, som du sier. Hvis det er helt riktig, da synes jeg vi også viser mye bra angrepsfotball. Ystås er tilbake med to scoringer. En kommentar. Nei, det er som jeg sa på forhånd at vi har en utrolig bra benk. Når vi kan starte med Kristian Ystås på benken, så borger det for kvalitet, det. Så at han kommer inn og skårer, det er ikke så veldig. Og så når de andre begynner sliten, så kommer han til sin rett, han. Det er bra. Jeg er jo litt bekymret for at kanskje Fabian Taylor ble skadet, eller gikk han ut fordi han var sliten eller andre grunner? Neida, jeg følte at han er ikke helt klar for 90 minutter enda, så det var helt bevisst det. Så det er, han er på gang, han, så det er ikke noe skade der. Så hva tar du med ro på det? Den siste scoringen, den var flott. Altså forløpet til å komme på andre stolpe, jamfør det vi snakket om i pausa. Nydelig løp på andre stolpe. Keeper rekker ikke å orientere seg helt. Jeg synes sånn sett at det var den flotteste scoringen i dag. Ja, men det er bra, det er bra det. Vi har jo fortsatt mye lærer, vi vet det. Så det bare komme og gratulerer med seieren. Takk for det, takk for det. Fint.